Hva kan du fortelle om denne villaen? Nei, jeg synes jo boligen selger seg selv bare ved å se på den. Alt er jo tilrettelagt og gjort klart. Lettstelt bolig, flislagt, enkelt. Spyles av hvis det blir litt støvete. Den er jo totalrenovert innvendig. Du har en tidløs stil. Det er en stil som egentlig alltid vil være moderne, eller alltid være populært. Og her er det da brukt penger på tykke vinduer. Bassenget er jo også, som dere ser, det ser jo så å si splitter nytt ut. Og gulvet er jo heller ikke så lenge siden de forandret. Så du kan si at det som er dyrt her, det er jo gjort. Så er det jo da egen stil og smak som da går på kjøper da, som er deg.